Og jeg skal snakke om god dialog og medvirkning fra viktige ord til handling. Når vi fødes inn i livet, så har vi 82 år foran oss i snitt. Da står det gjerne en jordmor, en hjelpepleier, en sykepleier eller en lege ved siden av foreldrene våre. Når vi dør og går ut i den andre enden, så er det også veldig ofte at helsepersonell står tett ved. Tett ved familien, venner, andre som omkranser en. I disse 82 årene så har vi som mennesker i landet, vi har en tett og intim kontakt med helse- og omsorgstjenesten. Vi har vært kanskje 220 ganger til fastlegen. Vi har vært innlagt i sykehus 30 ganger. Og vi har vært omtrent like mange ganger på poliklinikk. Vi har i flere år hatt kontakt med helse- og omsorgstjenestene. Og tidlig i livet så har vi jo vært på helsestasjon, 95% av oss. Vi har fått vaksinene, vi har etablert gode og langvarige kontakter. Og det bidrar naturligvis til at det er et veldig tillitsfullt og intimt forhold mellom helse- og omsorgstjenesten og folk flest. Og så er jo da spørsmålet, spiller det egentlig noen rolle om vi gjennom dette forløpet, gjennom dette lange livet, bestreber oss på å ta brukerens perspektiv i alt det vi gjør? Barnet som kommer på helsestasjonen, som kanskje har angst. Den unge, dyktige, kraftfulle, som har egne verdier og tanker om hvordan livet skal bli, som ikke er så interessert i å bli fortalt. Eller den deprimerte, som har vanskeligheter med å uttrykke med tydelighet hva man ønsker, og egentlig kanskje heller ikke ønsker eller orker å be om hjelp. Når vi kommer til screening gjennom livet, ønsker vi da å bli mottatt på våre premisser, eller ønsker vi å bli mottatt på systemets premisser? Og sånn kan jeg jo fortsette, ikke sant? Frem mot slutten av livet, eller når vi blir kronisk syke, når vi blir demente. I går hørte vi mange veldig gode innlegg om dette, og hvor viktig det er å få inn brukerens perspektiv. Det betyr noe å bli involvert. Britene har jo noen slogans som er veldig gode. Et av dem er «No decision about me without me». Når WHO ser på helsesystemer, altså Verdens helseorganisasjon, så vurderer de det etter tre ulike dimensjoner når det gjelder hvor godt vi presterer. Det er helseresultater som er helt opplagt. Det er slike ting som hvor lenge vi lever, og om vi får god behandling etter at vi har hatt kreft, altså at vi har en høy overlevelse og den type ting. Og så er det andre er hvor rettferdig ressursene er fordelt. Får alle hjelpen de skal når de trenger det? Og det tredje er hvor godt responderer vi i forhold til brukerne. Så det er en ganske moderne måte å evaluere helsesystemene på. Som ble nevnt av departementsråden i går, så skårer vi godt på hvordan helsetjenesten leverer de medisinske varene, så å si. Altså overlevelsen etter hjerteinfarkt og kreft er god i Norge i forhold til mange andre land. Vi leverer også godt på dette med tilgang på helsetjenester for alle, altså denne rettferdighetsdimensjonen. Vi er ikke så gode på de totale helseresultatene. Vi ligger på 13. plass i forventet levealder i verden, og vi synes nok kanskje vi burde vært høyere. Og vi ligger overraskende svagt i det å klare å ta inn brukerens perspektiv inn i det vi gjør. Det har vi også fått bekreftet gjennom noen undersøkelser som vi har vært med på i Norge de siste årene. Commonwealth Fund-undersøkelsen som Kunnskapssenteret deltar i på vegne av Norge er en av disse. Commonwealth Fund-undersøkelsen for 2013 viste at Norge lå under snittet, på 11 under snittet av 11 land på følgende områder. Opplevd kvalitet på mottatt helsehjelp, fastlegens brukerorientering, hjelp til å koordinere behandlingen, informasjon og organisering ved utskrivelse fra sykehus, informasjon om reseptbelagte medisiner, og feilmedisinering og feilbehandling, samt åpenhet om disse forholdene. Det er jo litt overraskende at vi skårer dårligere enn snittet på disse tingene.
og det gjør at vi kanskje må tenke litt gjennom hvordan vi gjør ting. Vi har jo hatt pasientrettighetslov nesten lenger enn noe annet land i verden. Jeg lurer på om, jeg ikke helt sikker, men jeg lurer på om nederlenderne fikk det omtrent samtidig med oss, men vi var blant de aller første. Og brukermedvirkning har vært et av de viktigste politiske budskapene i styringsdokumenter gjennom mange, mange år. Så hvorfor har vi ikke helt klart å få det til? Og så er det jo viktig å si da, og det kom jo fram i går også, at dette feltet har jo utviklet seg betydelig over tid. Vi har fått en utvikling fra pasientperspektiv til brukerperspektiv. I noen land så har det kanskje også gått langt i retning kundeperspektiv. Vi forsøker kanskje å balansere dette slik at det ikke blir kundeperspektivet som får ta overhånd. Det er jo det som er iboende i markedet. Vi har andre verdier som vi bygger vår helse- og omsorgstjeneste på. Men det er noen fordeler ved dette med kundeperspektivet også, jeg vil understreke det. Hvis du går til en amerikansk leverandør av helsetjenester, så sier de at pasient eller brukermedvirkning, det er egentlig en inkludert verdi i grunnlinja for alt det vi gjør. Hvis de ikke har god brukermedvirkning, så får de jo ikke solgt tjenestene sine. Men vi må også ha andre drivere for å få dette på plass. Og norsk helse- og omsorgstjeneste er i stor grad verdidrevet. Og dette er en av de grunnleggende verdiene som vi setter pris på. Og det handler om demokrati og menneskerett, men det handler også da om kvalitet. Brukermedvirkningsbegrepet ble godt beskrevet av flere i går. For meg så er det slik at bruker er knyttet til å ta perspektivet, spørre, lytte. Altså det å være interessert i hva den som skal være mottaker av tjenestene er opptatt av. Og med i brukermedvirkning, det handler om sammen, det handler om prosess, det handler om å skape rom og skape likeverdighet. Og virkningen, som flere var inne på i går også, det er jo da bedre kvalitet i tjenestene. Slik som vi har definert kvalitet i Norge, så er også brukermedvirkning i seg selv en kvalitetsdimensjon. Men det er også avgjørende for å få til kvalitet andre steder i helsetjenesten. Og så har også synet på hva som er kunnskapsbasert endret seg i løpet av disse årene. Brukermedvirkning oppstod kanskje som en del av en demokratiseringsprosess på 1960-tallet, og har utviklet seg siden med litt ulike begreper. Nå så snakker vi om kunnskapsbasert helse- og omsorgstjeneste, og vi synes det er et hedersord. Vi ønsker det, og jeg tror de fleste av dere ønsker og sier at det er en av styrkene med vår sektor, det er at vi jobber kunnskapsbasert. Men hva er det å jobbe kunnskapsbasert? Jo, det er naturligvis at vi skal finne all verdens kunnskap som er publisert i forskning og i litteratur. Det er den forskningsbaserte kunnskapen. Men så har vi også den kunnskapen som min mentor en gang i tiden snakket om, Petter Hjort, de varme hendene, hvor kunnskapen ligger i erfaringen, alt som er gjort, alt man har fått av kunnskap gjennom arbeid i mange år. Så det er den erfaringsbaserte kunnskapen. Men så er det som kommer fram som mye tydeligere, og som har en veldig stor betydning, det er jo da den brukererfarte kunnskapen. Det er i grensesnittet mellom disse tre kunnskapsbegrepene vi finner den kunnskapsbaserte helse- og omsorgstjenesten. Mange problematiserer også brukermedvirkning fordi at det kan jo slå ut litt feil i den forstand at det er de sterkestes rett som kommer frem. Ikke sant? Det er jo de brukerne da som kanskje har den beste stemmen som får mest gehør. Det er jo ikke et argument mot brukermedvirkning. Det er snarere et argument for at vi må utvikle metoder for også å høre de svake stemmene. Vi må få dem frem, vi må vite hvordan vi skal håndtere dette. Så det er en måte å profesjonalisere sektoren vår på, og klare å balansere mellom disse tingene. Vi trenger det kollektive perspektivet. Vi trenger å sikre at alle blir ivaretatt. Men svaret på det er naturligvis ikke å si at dette er noe som vi kan gjøre i profesjonene alene. Så
kommer vi til å høre litt mer senere i dag fra kunnskapssenteret om dokumentasjon av brukermedvirkning. Det nok også noe av det vi må jobbe mye mer med, å få fram dokumentasjon og også metoder. For det nok sånn at vi fremdeles strever litt etter å vite hva det som virkelig bra, og hva det som ikke fungerer så godt. Brukermedvirkning potensielt et av de aller viktigste grepene som helse- og omsorgstjenesten kan ta. Det et viktig strategisk grep, men det også et ekstremt viktig kvalitetsgrep. Og det på en måte litt forunderlig at vi ikke har studert, forsket, drevet fram metoder for å få, finne frem til hvordan brukermedvirkning skal skje på ulike typer arenaer. Det liksom opp til hver enkelt av oss, litt for nå foreløpig, til å finne frem til hvordan det passer. Vi burde hatt et kunnskapsgrunnlag som var bedre på både systemnivå, hva som virker når vi skal bruke altså brukermedvirkning inn i organisatoriske forhold, utvikling av veiledere, nasjonale prosesser og så videre, og vi trenger det på det lokale nivået, individuelt nivå, hvordan vi involverer den enkelte i egne beslutninger. Bedre kvalitet altså driveren for brukermedvirkning, og det som jeg nevnte, en av seks kvalitetsdimensjoner. Men det også viktig å huske at kvaliteten blir ikke automatisk bedre, bare fordi vi har brukermedvirkning. Noen nok også litt engstelig for, og vet ikke helt hvordan man skal balansere dette, fordi det sånn at vi nå skal legge makten, altså vi har hørt det at vi skal flytte makt, ikke sant? Men skal vi da legge all makten over til brukeren? Det brukeren som skal bestemme hva slags behandling de skal få? Sånn det jo ikke fullt og helt. De skal naturligvis være med og vurdere dette, men den profesjonelle helsearbeideren det fremdeles et stort behov for, som skal kunne rådgi, og som også skal kunne sette noen grenser, fordi vi skal ikke uten videre la absolutt alle stemmer telle likt. Det ikke slik at helse- og omsorgskunnskap og det vi finner innenfor forskning og kunnskapsutvikling kan erstattes av brukermedvirkning. Så det viktig å finne en balanse, og den gode kvaliteten utvikles i denne balansen med likeverdige parter. Men vi må ikke renonsere ansvaret for utviklingen av helse- og omsorgstjenesten. Altså, vi må ta det fremdeles, selv om vi inviterer andre inn og skal være like delaktige i prosessene. Tjenestedesign jo også en veldig viktig teknologi, altså innovasjon og tjenestedesign, for å endre måten vi utvikler tjenestene våre på. Det handler jo da også om å involvere brukerne i de sentrale prosessene. Så hva det egentlig som vanskelig med brukermedvirkning? Jeg har noen egne erfaringer. Jeg forsøkte på 90-tallet å lage pasienterfaringsstudier i Norge. Og mange av de erfaringsstudiene som kunnskapssenteret benytter nå videreutviklinger av denne teknologien. Og så laget vi den gangen et stort randomisert forsøk. Vi lot 16 poster få tilbakemeldinger om erfaringer fra pasientene sine, og 16 poster fikk det ikke. Og så vi om var folk i stand til å utnytte dette. Det var skuffende lite resultater. Det var liksom ikke, det viste seg at vi fikk det ikke til å virke. Jeg har også opplevd som fastlege hvor vanskelig det liksom å ta grepet og forsøke å involvere brukerne mine i hvordan vi utvikler det lokale helsesenteret. Det er ikke uten videre lett å vite hva man skal gjøre, hvor å gjøre det riktig og godt, og det finnes ikke en hel masse ulike ting å bygge på. Men det viktig å ta de grepene. Jeg vil også si at i helsedirektoratet så strever vi litt, heldigvis da i tett samarbeid med brukerne våre, om hvordan vi skal rigge apparatet og få til en helhetlig systematikk på brukermedvirkning. Så vi innrømmer flatt at dette ikke en veldig enkel ting å få til, men det altså grunnleggende veldig viktig. Så jeg har også opplevd dette som pasient flere ganger, og det sikkert flere av dere som også har vært pasienter. Da ser ting veldig annerledes ut. Venterommene for eksempel ser helt annerledes ut. De venterommene jeg har sittet på som pasient, de har jo absolutt ikke, jeg kan ikke tenke meg at en bruker har vært inne og vært med og vurdert hvordan de ser ut. Og hvordan det lagt opp til at man må vente. En kollega
på eller ikke kollega, en Jo Kobro heter han, en som var ansvarlig for logistikken på Gardermoen for en del år tilbake. Han sa at alt ble så mye bedre etter at de kunne gi SMS til alle de ventende om hva de kunne forvente seg. I venterommene på sykehusene våre, og så mange andre steder, så sitter vi gjerne og venter uten å vite så veldig mye. Hva skal da til? Og jeg skal forsøke å oppsummere det i tre områder. Det ene handler om ledelse. Ledere må inkludere brukermedvirkning i all ledelse. At brukermedvirkning må fremstå som meningsfull, tydelig og anvendelig for miljøene. Dette har jeg fra Marit By Riise, by the way, som er en av de fremragende forskerne på dette feltet i Norge. De som deltar må være forberedt på å legge tid og krefter inn i arbeidet. Brukermedvirkning må være i samsvar med organisasjonens mål og arbeid. Det må evalueres underveis hvordan man klarer å implementere, og hele organisasjonen må være med. Og det er mye kulturbygging som ligger i dette. Det gjelder både å få til top-down og bottom-up. Vi må benytte ny teknologi og innovasjon. Det ble godt beskrevet i går. Helse- og omsorgstjenesten endrer seg. Og det er jo denne endringen vi må være med på. Det er den som gir kvalitet, det er den som gir løftet. Vi må etterspørre systemer og metoder, og vi må styre implementeringen. Så har jeg et budskap til helsearbeiderne. Brukermedvirkning er god praksis. Det er profesjonelt, og det er riktig arbeid. Vi må tenke gjennom fagets utvikling, som er preget av fragmentering og segmentering og spesialisering. Brukermedvirkning er på mange måter grepet vi kan ta for å motvirke de negative sidene ved dette, for å få til det helhetlige perspektivet. Det kommer altså ikke som erstatning for forskningsbasert eller erfaringsbasert kunnskap, men er helt nødvendig for å skape en bred kunnskapsbase. Så er det et budskap til utdanningen og forskningen. Vi trenger mye større oppmerksomhet innenfor utdanningssektoren og også i forskningsinstitusjonene. Dette er et av de områdene vi kan få veldig mange gevinster fra. Og til slutt, til brukerne selv. Medvirkning må etterspørres. Opplæring må etterspørres, og dere må både kreve, men dere må også delta og bidra. Det er ekstremt viktig, og på den måten så tror jeg vi kan komme til å få en mye eller en veldig spennende utvikling av helse- og omsorgstjenesten i årene som kommer. Takk.